Hva skal skje nå? Ta brillene på. Noe er på gang. Blir det akrobatikk, stønn som magi, eller en ballong som sier pang? Han har synsk av fiksjon, ansikt av gum, ben laget av gelé. Showprodusent, ta sjekk efter frem, og talentspeider, følg med, Kalles minutt. Hallo! Kveldens episode, Kalle danser tango med Simen Agdestein.